Vi den gången i dagens video så ville vi få ut noen Battle Royale. Vi hadde så bra loot. Der er karen vi trepte ut hos sikkerheten, så det går bra. Han bare dunker. Her er han vild faen. Han føler seg ninja nå, han er easy. Ok, la oss åpne safe'en da, for å sette han der. Ja, men gud, du kan få safe'en, ja. Nei, jeg waste den med chicks der. Han tenker drit, han bare tenker på loot, jo. Ja, jeg skal bare se på. Ja, walla, gang, walla. Takk, Scott. Jeg tok den. Jeg merker det her, vi ser tatt den, vi ser tatt den fest, vi ser tatt den fest. Ta den fest, men jeg kan ikke ha skaren når jeg har drunken. Tok du den? Ha, dumme, ikke det smart, chuck splash. Gi meg, gi meg, nei, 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 gi meg, gi meg, gi meg. Drink, gi meg, slik flash. Takk. Og jeg skal ta med litt bandits da. Eller sniper egentlig. Sniper noen barn. Jeg har det... Vi har seriøst det beste lute, og jeg filmer en YouTube-video, kutta. Så den her, det gamet her, vi skal vinne, guys. Ait. Den nye gapperen er så OP. Åh, Charles, jeg sier ikke Charles, den er god, du må bare vite hvordan man spiller med den. Nei, jeg skulle ikke klappe, så nå skapet jeg lyfte. What? Jeg vet da faen, jeg skulle skrive på Shanti, Sandspring. Oi, kan jeg, kan jeg, åh! Finns med en gang. Timmitan er rett her. Han svømmer her borte, han svømmer her borte. Åh! Hva er jeg på skyld? Han er ikke en dritlom, men nokka, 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 nokka. Sjekka, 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 sjekka. Finne hans her borte, tror jeg. Ja, finne hans, finne hans, finne hans der borte. Jeg tar 95 av den ene. Jeg pusher han, Karl. Du drepte en kar. Det er mer folk, pass på da. Det er folk her inne, tror jeg. Jeg skal gå på han. Tukka, nokka, nokka, jeg sjekker, gud, jeg sjekker. Jeg kan ikke sjekke inn i vannet. Du kan ikke sjekke inn i vann. Nei. Jeg har vært død da, faen. Jeg vil ikke la å sjekke. Jeg har noen i hjelmen, jeg er dritlow. Kan jeg ta han? Ja, han er bot. Han er dritlow! Ute, sjekk. Sjekk! Ikke la han gå i vannet, sjekk. Herlig! Jeg kan redde chef match. Herlig gutta! Jævla dritlow. Jeg vet ikke. Hva er det gjør da, mor? Jeg har bare 40 som er inne i gunnen. Som er inne i gunnen. Hva? Ja, jeg har 5 kills, gutta. Da! Det er Larpen der borte, Hvem skal jeg pushe nå? Skal vi gå Frenzy Farm? Jeg skal begynne å bruke Charles & Gunwala, den er dritbra.
Fanno il rischio. Mark. Oh ja. Ingen är där, men okej. Okay. Oh, gud, en bot, en bot, en bot, en bot. Jag vet, det är teamet. Blankaren, vi får ju testa. Kik för det. Där borta, jag kan se. Oj, nästan snipa han. Jag bitar. Där en, där två stycken, gud, där två stycken, pass på gutta. Men vi har det. Han låsa. Timmy är så här borten nu. Okej, men vad kommer lite Timmy där så här borten sedd. Nej, det är inte det. En gud, vi kan pusha det, du vet det. Ja, jag kan klappa det. Vänta, men var är det gutta? Nå, oj, jag gjorde det. Diska Mali, vart är vi? Push. Jag kan se han. Ja, la han ur det gutta. Han är här borte. Han kan vända busken, jag tror att han ska resa, vi bara pushar han. Han är dålig. Är det 24? White, ut. Tog han. Han var lonely så det går bra till det. Easy bro, jag har 6 kills. Ha, lilla 10 kills! Don't give me your junkie. Oh, that's for the middle, for the middle, for the middle. No, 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 no. Yes, I guess give me a stage to get a meal. I don't know. You tell me to eat me, no? I'm not going to video, but I'm going to eat it. Jag kan gå för den, ja. Jag fant lite mini här borta som vill ha. Jag kan inte ta. Egentligen jag ska droppa sniperen min och ta med heavy. Jag menar hunting. Jag kommer. Vad är det? Släpp han ut i luften, din sex! Okej. Ödlig den här. Jag pushar ner den. Ej, han är sex upp i luft. Vad fan? Din sex. Choka. Nej, han är borta. Kom fast! Han är en locka! Jag ska. Nej, inte gå väck! Kom till mig, gå väck! Nej! Kökmärken vill inte gilla mig! Jag visar 5 stycken! Jag ska gå med. Jag ska ta med feminista. Jag är 20 kills, gutta. Härligt. Push.
Vur i se, vur. Och jag går ner, jag går ner. Slockar du en? Jag tror att vi ska bara henchmen när vi kan knocka så kan vi få kille. Nej! You said please. Oh, fan. Okej, okay, go for it. Vi ska ta go for it, please. Du kan rebut mig, lazy. Vi ska visa älskar mån din. Halli! We're junkie, man! Guys, junkie, finish, du kan det? Faen. Ta med slurp, for du skal reste oss, ikke sant? Så du skal være ute sånn. Bare skjutt og lutt. Gå for å use sin rebut card fast! Fordi da du må gå og rebut oss fast i lazy. Du rekker ikke. Hvis du skal sitte og hile. I lazy. Lazy fast. Selv om litt av sånn. Ta med etter, ta helt pakka. Lazy, herlig lazy. Har du mer launchpad? Hvis du har mer launchpad, gå til huset. La han være. Der! Selv om det er ikke sånn, bare res, man. Bare hold res-knappen. Vi kan gå tilbake og lute også. Nei, la han være. La han være, der er ikke... Største selvmord. Bare bli ut i zonen, sjekk hvor mye zonen tar damage. Bare bli ut i zonen. Hvordan tar du med? GG for meg der, Josef. Nei, han har det. Nei, først bygg. Let's go, Rezos! Tenk om sånn går dit. Gå tilbake. Gå fast for en veter det. Så du er jobben, ikke sant? Etter at du launcher til oss. Nei, hva er det? Ikke visst det! Du kunne vise at du får komme og Rezos. Du fikk drit mye! Hei! GG, jeg skal poste videoklippet her på YouTube. Takk for så mye. Så nå skal jeg gå til å kjenne. Det er bedre å ha det.